For første gang på 35 år har Norge hatt besøk av et svensk kongepar. Kong Gustaf den 6. Adolf og dronning Louise kommer i kongelig ekstratog til Østbanestasjonen i Oslo. Der var høytidelig mottagelse under utfoldelse av seremoniell som vi sjelden ser her i landet. Hans Majestet Kong Haakon møtte det svenske kongeparet på stasjonen sammen med prinsesse Ragnhild. De to kongene hilser hjertelig på hverandre. Så kommer dronning Louise, fulgt av kronprins Olav, som hadde møtt de høye gjester på Lillestrøm. Den svenske utenriksminister Östen Undén og ambassadør Allman er også med i det kongelige følget. Blant de mange frammøtte norske sivile og militære autoriteter var også medlemmer av Stortingets presidentskap og medlemmene av regjeringen med statsminister Oskar Torp i spissen. Kong Gustaf hilste hjertelig på hver av dem og på en rekke militære sjefer som var møtt fram. Deretter inspiserte han første kompani av Hans Majestet Kongens Garde, som var æreskompani. Kong Gustaf har vært i Norge en gang tidligere, da han studerte på universitetet i Oslo i 1904. Den gang var han svensk-norsk arveprins. Utenfor Østbanestasjonen og langs den ruten det kongelige følget skulle kjøre til slottet, var det tusener av mennesker som gjerne ville vise den svenske monarken og hans dronning at de er velkomne hit til landet. Og da bilkortesjen satte seg i bevegelse, hilste disse tusener med å vinke og juble. Dronning Louise satt i bilen etter kongebilen sammen med prinsesse Ragnhild og kronprins Olav. Ved slottet paraderte annet kompani av kongens garde i sine paradeuniformer, og tusener av unge og gamle var møtt fram for å få et glimt av to populære monarker. Like etter at politiet hadde opphevet sine sperringer, løp tilskuerne fram foran slottet, og snart kom de kongelige ut for å ta imot jubelen. Senere på dagen foretok kong Gustaf den første offisielle handlingen under besøket, da han reiste ned til Akershus for å bekranse minnesmerket over de falne fra krigen. Kong Gustaf hilser på Akershus kommandant oberst Bølling. I sin tale ved slottsmiddagen samme kvelden sa den svenske kongen at intet hadde vært det svenske folk mer selvfølgelig og kjærere enn å hjelpe det norske folk i krigens harde år.